Hei, Daniel! Hei, Markus. Du har kjøpt en ny bil, du? Det har jeg. Ja, hvilken bil har du kjøpt da? X5. Hvor lenge har du kjøpt den da? 14 år, kanskje? Det skal være familiebil, det. Ja. Ja. Så du må bytte noen fjerde greier da. Ja. Må gjøre. Det er familievennlig. Det er det. Det er det. Og jeg var så fyr, kanskje? Ja. Det ser ut at X5 blir aldri ubrukelig, uansett hvor mye senker den. Nei. Takk for senken. Det var ikke senken som tok livet av din, så det stemmer nok. Ja. Man blir bare tuffa her. Hei! Ny video! Jeg driver og melker alle andre for content, for jeg har ikke noe film selv. Så nå skal Daniel senke eksamen da. Og det passer jo meg egentlig strålende utmerket. Det var en fin film, og fortalte ikke en drit. Jeg kan bare gå og filme her. Det er luksus! Det er luksus. Ikke senka bil her, det er bare jekk. Senka bil her. Det er jekk med korn. Det er også inn i helvete med platåd. Et hård til platåd. Platåd. Hvor er han? Kjøpte han? Kjøpte han. Hvordan er han? Få hit øvet. Hvor er så jævla bra, man må ha. Tatt du det øvet? Jeg har gitt det til meg. Du får sett. Nei. Det er ikke noe. Ja, gittig da. Ja, dårlig bil. Det er ikke noe E70. Nei. Nå er det sånn strenger, her er det. Nå er jeg støtt i, for da har vi ikke stått til å bytte fjerde. Da har vi stått og begynner motor, da. Ja. Hadde du kjørt 377 med din, hva er det du skulle frem til? Formel her om, da er regnvandrene her gått 377.000, da. Men jeg kan jo prøve å begynne. Det er noe du deva til alle dem. Ja, men jeg kan jo begynne med å kjøpe 187, da. For det har jeg gjort selv. Har han gått langt da, Daniel? Snart 187. Ja, da er rasen snart. Jørgen sin raser på 190, vet du? Ja, men det er sånn neks. Det er sutt i fake shit, det. Samme motor. Skal han rolle? Nei. Annen innpakning. Annen innpakning, vet du. Ja. Masse bedre. Ja. 100% bedre. 110. Det er lengstes akslinger og altså, fordelingskasse og framdippen drygt, da. Ja, det er kjempelegg. Som kruser girkassen sin. Ja. Nei, men har du en ny skje her? Ja. Ja, skje og renter i rand. En ny skje til fordelingskassen. Det er turbo, vet du. Halvdagen skal ha storturbo på benen. Har du ikke det, Stolten Sivasen? Halvdagen skal sette på storturbo. Det er trimming. Det er trimming. Lovlig trimming. Står noen lyg igjen. Hæ? Ja. Nå var det sånn at Daniel selgte jo M3-en, vet du. Men her har du mye sånn M3-greier. Da tenkte jeg at jeg skulle se om jeg kan stelle her, da. Har du ikke noe kult her, da? Faen, du prøver å føre med 2 liter luftfilterboksen min nå, din kuk! Ja. Åh, du ferska meg. Ferska, det er jo. Ferska meg, det er. Men det er noe M3-lager her da, de så jo litt sliten ut da. Ja, du kan jo bare dritte, så de tingene her på i går. Det har ikke du gjort, nei, det har ikke jeg hørt noe om. Du har hørt om det, ikke? Det er dritt. Spiller ingen rolle, jeg var først. Nei. Det er noe baklys her da, sedan det. Han tenger på hjemme. Ja. Har du ikke noe selv? Har du ikke. Det er mange nå. Nei. Hva som legger gildekassen bak seg da? Har du senket han da? Ja, jeg senket han. Det er mye greier. Ja. Det er mye greier. Ikke jeg sakser deg der, ikke? Nei. Da har det gått fort. Vi er ferdig da. Vi er ferdig nå. Nesten så ikke vi trenger å jakke dem opp en gang. Ja. Daniel. Ja? Måler du noe? Nei da. Kom opp en hardtrimmen der bort, tror jeg. Oi! Skal du ha munnsex, eller? Nei. Fordi at... Skal du ikke ha det med? Ok. Det var nødvendig. Så jeg skruer på så sver en bil da, Daniel. Nei, det er mye
greier. Det er mye greier, ja. Det er mye greier, ja. Så her, ja. Twin Power Turbo, ja. Og du skal ha fylt AdBlue da, Daniel. Ja. Hva er det da? Semi-sliks. Skal du semi-sliks på eksamen, du? Kanskje? Kanskje? Kjør unka på fria? Kanskje? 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 Har du ikke isa fiksa da? Nei, det har du ikke. Jeg tror det går bra. Ja, det tror jeg egentlig det var. Smultringvaten. Det er så helvete tynn, vet du. Nå har jeg da noe mat. Bare faen, da. Hva er så hård her, da? Oi! Stort nok det, dette. Ja, det. Takk for stort. Jeg sa den dagen da vi jobbet med økonomen. Nei. Det er min. Så hård her, da. Nei! Tok opp! Du? Ja. Hva faen? Du venter meg her, da. Daniel, vil du ha den her? Ja, da skjegg hun. Hun junka faen med maten min. Se hva jeg har, da. Ja, se hva jeg har, da. Se hva. Det er tomt. Det er tomt. Femte timer nå, Daniel. Nå har du fått bytte av fjæra. Ja. Au! Ikke, au! Satan. Vis hensyn, da. Og du har faen byttet fjæra, du. Ja. Helvete, du snår. Jeg snår, ja. Du snår, ja. Jeg snår, ja. Gourmet-middag her nå. Sånn, jo, gutta. Skal bare skjære pizza, men pizzakniven som Daniel ikke har glemt inni ovnen når han satt den på. Her, ja. Skal du si? Har du fått trøgg, da? Ja, og han var selv om på Trøgda kom i dag. Ja, så kjøpte du senk da. Så kjøpte du senk for at Trøgda skulle komme i dag. På faktura da, vet du. Ja. Så kom det ikke noe Trøgd. Nei. Nei, hva gjør du da? Nei, hun blokker den. Det kom surt da, ja. Triks? Triks, vet du. Ta en pause nå, Daniel, så konsumerer vi noe italiensk pannkak. Ja. Kom an nå. Okay. Han får jo best betalt for ham, altså. Det er samme. Moras betaler så faen. Er det Daniel? Ja. Jeg skal være sånn. Skal ikke være sånn. Men... Faen, kanskje jeg pranket meg å sitte med havefjøret? Eie havefjør? Eie havefjør. Her er det noe skinnlåkt! Det er skinnlåkt, for faen ikke holde bunnen, vel? Nei, jeg knyttet vann. Helvete. Det er faen meg sykt. Faen, det er veien, sja! Det er veien, sja. Det er noe rukkes noe. Det er sykt kukjenn, det. Oi! Oi. Men her er det noe gærlig som ikke er rett, da, Daniel. Ja. Ja. Kanskje lufta justerer seg litt av, vet du. Det er det. Du har gjort det rett, da. Ja. Skjønner jeg deg ut, jeg skal tilbake pengene min. Oi. Oi. Det er dem som har senket bilen din. Feil. Ja. Ja? Ja. Ikke, vet du? Jo. Kan ikke du se sånn på internett, folk truer på det, vet du? Uff da. Si unnskyld. Unnskyld. Tre faen av, ja. Skal han enkel og greie å gjøre på, da? Ja, morgenen som cola-automat som jeg foreslå. Faen, da. Han begynner å bli flere. Ja. Nei, men foreslå at han kan ordne seg med sånn cola-automat, vet du. Så kan folk bare trykke på hvordan bilen vil ha, betale med kort, og så bare ta med seg en bil. Sånn, ja? Ja. Daniel har prøvd å senke eksamen sin. Kom hit, og så ser du på eksamen. Ja. Ser du om jeg har prøvd å senke han? Jeg har prøvd å senke han. Der, ja. Hvor har du, Daniel? Hvor er det, ja.
Hva er det som ikke er rett? Se opp igjennom da. Men da, skal du finne meg? Det var jævlig rett ut. Gjør det? Gjør det. Fy faen, den er så fette høy på en sida. Gjør faen. Skit? Skit. Sånn er det, du kjøper seg en ny bil. Ja. Smål skit. Ikke bra. Vi kjøpte den gammel dritt igjen nå. Spørsje. Spørsje. Skal være på et vise her, så. Jeg trenger en høre om han kan bytte til Jakob. Åja! Ja. Kanskje han sto... Han sto sikkert. Han skal ned på der, vet du. Han sto ned der. Er du sikker på det? Ja. 100%? 110. Kan jeg? Han sto der da, vet du. Nei. Nei. Sto der, han. Sto der, han. Sto ned på der, han. Mhm. Skiten. Sikker på det? Ganske. Kan du bare klemme opp med hendene? Nei. Ikke sånn fettstersk, da? I grunn, jo. Ja. Men ikke så fettstersk. Ja, skjev, ja. Skjev, ja. Det er lov, det. Det er lov. Men, Daniel. Mhm. Det er siden bilen også nå, vet du. Da er det så jævlig tegn. Den lå der ikke i sted. Nei, den bare havner den. Tror du kanskje du lagt den der? Var det gul? Hva er det Vera? Markusen driver å kappe fjører, så er det sikkert her. Ja. Jeg som driver å kappe fjører, du. Ja, men kappe bakkere på Magne. Det stemmer. Nei, men vi må lage en oppdatering senere da, Daniel. Det må vi. Vi er glad i det. Det var. Men ferie med et middag, jeg. Her er jeg. Hallo, gutter! Hallo, det er bare. Hei, Daniel! Hei, Markus. Fikk du det? Jeg fikk det, vet du. Hva var det som var gære da? Nei. Før han tok på Kiwi, så var jeg i våren. Fy faen. Fy faen. Au! Her, ja. Jeg vet det. Er du fornøyd da? Ja. Tar du lang tid før du blir stoppet? Ja. Nei, du skal ha godkjenn her, Rude. Stoppet ikke, vet du. Du skal stoppe ikke. Det var 30 med det, for faen. For faen. Skal du skippe nå? Skippe, han skal ha på steg 10. Oi. Steg 10, ja. Ja, og så... Black Smoke Racing da, med hardcut. Ja. Nå skal jeg legge inn en burble tune da, så jeg slipper gassen til burble. Fy... Så må sånn halvstand på kompakten, vet du. Ja. Halvstand da, og sånn potchmel tune, vet du. Åh, prøv på kompakten, jeg fann igjen. Fikk du den? Ja, jeg gjorde det, ja. Har du rundet av den nå? Nei. Jeg sender meg live, vet du hva. Hvor mange ponyer er i banebindet til øyen? Det vet vi ikke. Ingen. BMW, Ash. Kult. Sei au, og så har du vernesko på. Se her. Bekker meg for brennvinspodden på YouTube. Se her, ja! Halvfan driver en sånn livesending på Pornhub. Det stemmer. Det stemmer. Skal du være med nå, ja? Skal du skal være med der? Må du ha tatt og du så på det da? Daniel fikk senka bilen. Jeg har ikke noe mer å filme her da. Ferdig igjen. Ferdig igjen. For ta ned igjen siden. Kanskje jeg kommer leddbar til Dodge nå. Lik kommenter del. Og kommenter hvor fine overarmer Daniel har. Det er sånn en sånn. Det er ikke en sukker. Ikke abonner deg. Nei, ikke abonner. Unsubscribe. Ja.